Inga hadde rett. Det var to. Aspik og jeg får ta selvkritikk. Vi var ikke grundig nok første gangen. Det slår vi en strek over. Det viktigste er at vi nå har full kontroll over situasjonen, ikke sant, Hans Fredrik? Jo, Hans Christian. Eller hva, Hans Preben? Hva? Full kontroll. Ja, selvfølgelig. Nå, traff dere bilopphuggerne? Ja, det får han si. De var opphengt i arbeid, for å si det sånn. Og julenissen? Han hang med så godt han kunne. Best å få den i seifen, jo før jo heller. Jøtul kjøper 18, selger 23,5. Hvorfor det står opp, karer? Det var så kaldt i natt at jeg måtte ha på meg skjegget. Øyeblikk nå, så skal det bli kald kaffe. Hei! Hei! Hei, unger! Ja. Tusen takk for at du hjelper oss ned fra trøkken i går. Ja, hadde ikke de kommet, så hadde vi kanskje hengt der enda, vi. Så alt er bra nå, da. Jo da, men det er verre med sleden. Får vel bare kaste og sove den og reparere den en gang til. Hvor med hansken da? Nei, den fant hun ikke. Hvor lå den da? Lå under madrassen min her. Så dumt at de ikke lette der da. Ja, de trengte ikke det, for den lå på bordet. Bestemte de lå den på bordet eller under madrassen? Begge steder. Jeg hadde snakket med nissemor sånn at hun hadde laget en helt lik kopi, som hun laget nede på nisseverkstedet, og så sendte hun ned med brevdue hit, og det var den som lå på bordet. Brevduen? Nei, hansken. Smart. Vi må dra nå, Ola. Skal vi kjøre deg, Karl? Nei, det går bra selv, vi kjører oss. Er han her? Ja, men han turte ikke å kjøre helt ned. Hvorfor dette da? Han er redd for at vi har reservehøy bilen tilbake. Han er glad i amerikanere, han. Kan bare si at han kan få låne lånen så lenge han oppfører seg pent. Ok, ha det. Ha det. Ha det. Men Kara, er det helt sikkert at de ikke har sett noe hvit konflutt? Er det fælt alle hun maser med den der konflutten din da? Hvor var denne konflutten din egentlig? Det var bare noe notater som jeg har laget. Tror du at vi er helt dumme? Det var ikke et dikt da. Jeg skal ikke bry deg noe med. Nå setter vi oss ned og prater ut litt. Vi hugger da. Ja, jeg får gå ut og se på den ødelagte sleden, ja da. Men hvor kommer den fra? Det var to hansker som du sa. Endelig skal julefreden senke seg over Blæserfjell. Skål! Nå skal sannheten fram her. Hva var det for noe under konflikten, Eldar? Var det ikke noe spesielt, da? Vi har vel aldri drivet oss å jøge noe særlig gjøs mellom vi kar. Ikke sant? Nei. Vi driver til å lure og slike ting, gjør vi vel? Nei. Altså, hva var det i denne konflikten? Peng. Peng? Har du peng? Som du holdt for deg selv? Da var penger igjen hos Inga, da. Jeg har mye. 100 000 kroner. 100 000? For å kjøpe ut oss? Jeg kjøs meg midt på kardangen. Er dette sant, Eldar? Både ja og meg. Inga ville jeg skulle begynne for meg selv. Og da sa du ja til. Nei, jeg har ikke bestemt meg enda, men det var da penger igjen hos Inga. Men nå har jeg mistet dem. Men dette skal jeg ordne opp i selv, karer. Var sikker på det? Sjælalala, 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 sjælalala.
Kan ikke du sparke meg en liten tur? Å ja. Vær så snill. Å ja, så klart, for jeg skal sparke. Kan ikke du dytte på her bak min rygg? Hvis du vil. Vi er venkesvært begeistret i hverandres skjeve smil. Kanskje blir vi et par. Kanskje blir vi en par. Hvem vet? Du kan ikke vi reise ut og finne ny horisont. Halvbåthorisont, da står de høyre i dag. Du må få slippe å bo med utedo på søppeltår. Vi er hemmelig forelsket. Hvor vil dette være hen? Så kan ikke du bli med meg. Å ja. Nå med en gang. Ja. Vær så snill. Det er utrolig at jeg trekker en tobokse med. Skal jeg dra på en så fin dame? Nå skal du flere gutta si. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle falle for en av de innfødte her. Og hva kommer naboene på Toppåsen til å si hvis jeg tar litt mye? Her, karer. Ja, nå er det noen av sti å sparke fra vår side. Sparke med verneskor. Ja, kan den repareres? Ja, alt er jo mulig. Ja, men på 4-5 dager? Ja, vi har jo treninga vi nå, så det må gå det. Ja, men er det noe vits i det når vi ikke klarer å finne et hjul da? Nei, ja, jeg skjønner godt det hvis ikke dere gidder mer. Og det var ikke sånn ment. Nei, vi i Høyre, vi har ikke akkurat kjent for å gi opp da. Nei! Ikke sant, Kari? Nei! La oss komme i gang her nå! Ja. Kom nå inn, slå deg ned. La nå møkka ligge i fred. La nå støvsugeren stå. Den må kvile den nå. Hallo? Er det noe Synnøve Glenna her? Oi, ja. Hva kan du da? Sigrun Sleive fra TV 2. Hva er det du vil da? Gjør et intervju. Med meg? Ja. Hvorfor det? Du har jo vunnet 1000 tips til. Har jeg vunnet? Hva da? Vet du det ikke? Nei. Leser dere ikke aviser her ute i bussen? Hvor bedre så det lukter her. Da skjønner jeg ingenting. Mhm. Ja, men så les da, årets tips. Avisen gir deg 25 000 kroner, jo. 25 000 kroner? Ja. For hva da? Du har jo ringt inn og tipset dem om at Rudolf har kommet til rette. Derfor vil vi i TV 2 lage en liten reportasje på saken. Kamera klart. Vi befinner oss nå i fjøset til bondekonen som har fått 25 000 kroner etter å ha tipset avisen om at det lenge savnede reinsdyret til julenissen, Rudolf, er funnet. Og da spør jeg deg, Synnøve Glenna, var det du egentlig som hadde... Jeg slutter det tullet her, da. Jeg har ikke fått noe penger, og ikke har jeg... Har du vært i posten i dag? Nei. Nei. Da ligger det nok en sjekk i posten og venter på deg, da. Nå skjønner jeg ingenting. Du er Synnøve Glenna.
Er du ikke? Jo. Ja. Ifølge avisen så ringte en Synnøve Glenna fra telefonen på Blesefjell Apartments og tipset dem om Rudolf. Fra Blesefjell Apartment? Ja. Du vasker jo der, så vidt jeg har forstått. Nei, det gjør jeg ikke lenger, og nå har det ikke ut. Dette har ikke jeg tid til, det tullet her. Nei, men unnskyld meg, det av pressefrihet her i landet, så... Ja, får du ta meg lenger på denne? Kom det ikke ut, noe tullpakk? Gud? Uffa meg, altså, det mye rart den skal komme ut for.